OneNote ett forrit som en parter av Office 365 som snurrar sig om att taka notater av ymskonslag. Det betyder att lägga allt slag av notaten i OneNote, bei myndir, video, det som du skriver, det som du finner av nätet, någon goyma Heimasíður, allt möjligt alltså goyma i OneNote. Jag pleier kalla OneNote för ett telgilt ringbind, så hvis du känner det traditionella ringbindet som vi pleier goyma ting i, så OneNote byggt upp akkurat samma måte, bara till att det telgilt. Da man ser OneNote først og kan det godt suttje ikke innviklet ut, men da du har finnet styret og kjenner hvordan det byggt opp, så det øyelig lagt at arbeide med OneNote og skilja hver du går med til imiska. OneNote har eisen til styrkene at du har denne leitefunksjon som er øyelig god. Du kan leite i ødlån til noen noten og finne rettelig kjøtt som du har gømt. OneNote så byggt at det gømt av neten, så du arbeider vi forut noen begge online. Du kan svære inn i kjøkken browseren og bruke OneNote handveien. Du kan eisne hava skrivebordsforrite av teltene som du skriver vi. Og du kan eisne hava en app av telefonene, her som du kan lattlige suttjatene noter. Og den appen eisne øyelig god til å taka myndir og anna. Så hvis du særst okkur som da du ikke er vid teltene, så kan du faktisk taka en mynd inn i ditt OneNote, og så mynden gømt her. De som får mest glede av å bruke OneNote de som har nekva bøltar i luftene, og har ganske nekva tankar, og har bruk for en steg her som det kjøtt kunne goyma i mist, og som kjøtt kunne finne det atter, og så flatta det saman og bruka det i en øren sammenheng. OneNote kommer ikke steg fyri Word, shell til dømes, men det mer en sort tanka-ambo som man brukar til å samle alt mulig sammen, som man så gjerne kan bruka i en øren sammenheng. Av skajene som vi har om OneNote, her blir til at få til EU-lite i OneNote, som gjør at du lattelig kan få i gang ved å bruka OneNote, og vi viser eisene hva for imest tilfelle kan legges til OneNote og lære deg å bruka det, så at du tar til flere steg fra skajene, så du for å bruka OneNote av din arbeidsplass på en vei. Så velkomna Sky til Synergi og hesen anbonen, og ring endelig om du har spurningar.